til en ny episode av Veien til Valencia. I dag er det 6 uker og 1 dag til Valencia Marathon. Der målet mitt er å løpe under 2.30. Jeg har akkurat hatt en uke eller 5 dager med litt mindre trening siden perseløpet. Og i dag så er det klart for hytteplan Mila. Der samles alt fra elite til motionister for å løpe 10 kilometer så fort jeg kan. Jeg har ikke mål om å sette pers i dag, men jeg håper jeg klarer å løpe ned mot personlig rekord i hvert fall. Så 10 ned mot 33 blank. Og så får vi se. Hvis beina er gode, så kan det bli pers. Hvis ikke, så blir det ikke pers. Husk på å respektere det å følge sperrebåndene etter hvert som dere nærmer dere start. Yes, liten kuldan tilbake til bilen. Det ble 33.16, så 18 sekunder bak pers. Det var egentlig greit å starte. Klarte å stille meg bakerst i feltet, blant dem som skulle løpe 7.35. Så første kilometeren bare løp han i kø. Prøv å komme i posisjon. Og resten av løpet var egentlig bare å hoppe fra rygg til rygg fremover i feltet. Og de siste 4 kilometer så havner jeg mye imellom gruppene, så i vinden. Og ikke optimalt løp, men solid økt. Og bra gjennomføring egentlig. Løpte gjentatt hele veien og hadde god kontroll. Splittene gikk på 3.16, 3.20, 3.25, 3.25, 3.11, 3.20, 3.20, 3.22, 3.20, 3.21. Det er irriterende at pulsbeltet ikke fungerer 100%. Første
7 minutter så har jeg jo høyere puls enn jeg har makspuls. Jeg er egentlig fornøyd med løpet, ja. Jeg mistet litt sekunder i starten her. Kanskje mistet 10 sekunder første kilometeren. I beste fall så kunne jeg kanskje vært rundt pers. Men det er ikke så veldig mye bedre. Når hjem, over og ut. Abonner på kanalen hvis du liker innholdet. Så ses vi neste gang.